Mitt navn er Per Olav Vold Olsen. Jeg er fysioterapeut i Parkinsonett. I denne videosnutten skal jeg snakke om generelle tips og råd når det kommer til trening for personer med Parkinsons sykdom. Det er litt utfordrende å være generell når det er så stor forskjell på individer og hvordan symptomer utfordrer. Dette med trening for Parkinson-pasienter, det er nå veldig godt dokumentert i forskningen. Og det finnes veldig mange forskjellige treningsprogram og anbefalinger. Men her er et par konkrete ting som gjelder for alle. Det første er såkalt kardiovaskulær trening. Det er en eller annen treningsform hvor du utfordrer og presser hjertet og lungene. At du får opp pulsen over lengre tid, og at pusten blir dypere og raskere. Dette er med på å holde en kropp sterk og robust, samtidig som tid og sykdom er med på å føre til skrøpelighet. En eller annen form for hjerte-lunge-trening, hvor du holder på over tid, puster og peser mer enn vanlig, og hjertet slår mye fortere. Den andre treningsformen er en såkalt symptomrettet trening. Det betyr å gjøre det motsatte av hva sykdommen gjør. Og det kommer fra treningslæringsprinsippet treningsspesifisitet, som betyr at du bare blir flink på akkurat det du trener på. Så når sykdommen gjør en langsom og treig, er det da viktig å ha en eller annen form for eksplosivitet og hurtighet. Jeg vet at sykdommen vil at holdning og bevegelse skal gå fremover i bøy, og da er det viktig å ha en eller annen form for trening hvor en strekker opp, eller bevisst gjør det med å rette seg opp og holde seg oppreist mens en trener. Disse to tingene er ønskelig for alle personer med Parkinsons sykdom. Og så er det utrolig mange forskjellige måter å gjøre disse tingene på. Vi har også mange såkalte forskningsbaserte treningsprogram, og det disse har til felles, det er at de har med dette med symptomrettet trening og hjerte-lunge-trening. Disse elementene som vi vet er viktige innenfor Parkinson-trening. Så med det så kan vi ikke si at den ene treningsformen er bedre enn den andre, men det er viktig at vi har med disse to elementene, fordi det er det som er mest relevant for å holde Parkinson-symptomen i sjakk med tanke på bevegelsesapparatet. Avslutningsvis så vil jeg nevne det at treningen, den gjør du for å holde funksjon. Jeg pleier å tørre å si at man trener ikke for OL eller VM når man har Parkinsons sykdom, en trener for å holde bevegelsesapparatet gående. Så for å klare å holde motivasjonen i dette her sånn, så er det viktig å ha litt variasjon, at du ikke gjør den samme tingen uke etter uke, for det kommer til å bli kjedelig. Og så er det også ønskelig å trene sammen med andre når det lar seg gjøre. Å ha en fast tid og faste mennesker å møte, det er viktig for å holde motivasjon til å dra på trening, og det er veldig mye god utveksling og læring i å trene med andre mennesker. Lykke til!